Da har vi kommet til veis ende i IKT-MOOC for denne gang. Mange er ferdige, men ikke alle. Noen har en intensiv sluttspurt uke foran deg. Hvis du trenger veiledning, så utøker vi veiledningstida denne uka. I tillegg til de vanlige tidene, så kan du også kontakte oss hele fredag 15. november. Og du som har eventuelt problemer med å levere inn et eller annet, sånn rent teknisk, kontakt oss før fristen går ut klokka 14.00 i stedet for etterpå, så finner vi helt sikkert en løsning. Rett etter innlevering på fredag, så vil dere få utsendt et spørreskjema med studentevaluering av studiet. Og det spør vi deg, vær så snill, om du vil være så snill å fylle ut. Dette studiet skiller seg nemlig ganske betraktelig fra mange andre studier, og det er viktig for oss å få vite hva du syns om et slik type studium som vi driver her på Høgskolen i Østfold. Etter det så vil det også komme en del praktisk informasjon om nyutsatte eksamener og så videre. Men lykke til i innspurten fram til fredag!